Nyttårsdag blir tusenbenstråkk i Oslogatene. Det er dagen da alle virkelige sportsentusiaster legger veien til Bislett stadion, til Oslo Skøyteklubbs tradisjonelle nyttårsløp. Skøytestjernene har vært tidligere ute enn sine beundrere, og er alltid i gang med oppmyking på isen. Det er vel slik i år også at det er Knut Johansen vi venter oss mest av, men han skal få mange harde dyster med fighteren Roald Aas. Og som alltid er Sverre Haugli et godt kort å regne med. Først er Sandholt og juniormesteren fra i fjor, Edmond Lundstrøm, følger fint i stjernene skøyteskjær. Blant sprinterne har vi Arve Skøyen i vannskorpa, mens hurtigste mann i år igjen er Alv Gjestvang. Og et bredt smil som vanlig fra Torstein Seiersten. Og så er det spenning på tribunen foran det store sprintoppgjøret på 500 meter mellom Alv Gjestvang og Finn Holt. Gjestvang går kjapt ut, men inngangen til svingen tar skøytespissen bort i snøen, og spenningen er over. Men parkkameraten Finn Holt fullfører i prima stil på 43 blank, som ble dagens beste tid. Allrounderne gledet oss med gode tider på sprinten, og like hyggelig var det at langdistanseformen er i orden. Roald Aas la i vei med fin appetitt på tiendelene. Det ble friske runder på 37, 38 og 39. Da klokken ringte, gikk Aas definitivt fra parkkameraten, og lå godt an til ny banerekord, som ble forskuslet med et fall på oppløpssiden. Her gled Knut Johansen av sted i nydelig smidig stil sammen med mer oppreiste Henry Øverby, som frekk tok ledelsen i begynnelsen av løpet. Kupperen lå hele tiden etter Roald Aas passeringstider, og måtte nøye seg med annenplassen på 3000 meter. Men med sine to seire i løpende neste dag, på 1500 og på 5000 meter, ble han ganske klart stevnets beste løper. Da kupperen gikk sekundstriden sin gang, og folk glemte kulda som de alltid gjør. Og de fikk noe igjen for det, ikke minst i Torstein Seierstens energiske løp, i par med Odd Wilhelmsen. Det var ikke snakk om å spare på kull for Valdresekspressen denne gangen heller. Rundetider på 36, 38 og 39, og så en gnistrende siste runde, som ga ham en ny flott banerekord på 4.47,3. Det er innsats, og det er tider som gir løfter om prestasjonene senere i sesongen, selv om mildværet dagen etter ødela alle forsøk på å forfølge suksessen.